Dirigenter, vi som sitter her i denne salen tilhører en generasjon som blir båret på skuldrene av de som gikk foran. De som ville skape et likeverdig samfunn som tok vare på alle. I den sammenhengen så kunne det passe seg å sitere Churchill som sa at aldri har så mange hatt så få å takke for så mye. Gjennom lik rett til utdanning, rettigheter til arbeidstakere og et sosialt sikkerhetsnett gikk man inn i den nye tiden med velferdsstaten som fundamentet for samfunnsutviklingen. Høyresiden snakker om individuell frihet og prøver å gjøre hevd på ordet frihet. Det er fullstendig historieløst. Kjære landsmøte, arbeiderbevegelsen har alltid vært en frihetsbevegelse, og kampen for frihet har drevet oss og samfunnet vårt fremover. Vi i salen er barna av de mødrene som valgte å stå i arbeid, og som knapt fikk svangerskapspermisjon når vi ble født. Våre mødres valg og kamp ga oss den samme muligheten, å stå i arbeid. Men vi fikk også en annen mulighet, nemlig å være hjemme med barna våre i foreldrepermisjon. Selv jeg datteren til en far som ble alvorlig syk, og måtte ha hjelp av helsevesenet. Jeg var bare 19 år. Selv om jeg var AUF-er og drev med politikk, forsto jeg det ikke før han sa til meg en dag. Det vakreste med Norge, Lubna, det er ikke fjordene og fjellene. Det er skatten du betaler, og som du forhåpentligvis aldri ser noe til før du blir så syk som meg. Det er de gode universelle ordningene skapt av fellesskapet som gir alle trygghet og like muligheter. Ta biblioteket som et eksempel. Da jeg var liten så kunne jeg gå på den lokale bokbussen og låne posevis av bøker. Som barn av innvandrere ga bokbussen meg muligheter som jeg bare kunne drømme om dersom jeg hadde vokst opp et annet sted. Velferden kommer ikke av seg selv, og høyresiden vil ikke gi velferd til alle. De vil gi velferd for de som kan betale for seg. Vi må kjempe hver eneste dag i hvert eneste lokalsamfunn for like muligheter. Høyresiden må ikke vinne, og skal ikke vinne. Det skal vi sørge for den 11. september. Landsmøtet ble åpnet med stemmen til Einar Gerhardsen som sa at vi lever i en brytningstid. I en slik tid har arbeiderbevegelsen et særlig ansvar. Kjære landsmøte, vi har et ansvar, og det skylder vi de som gikk foran oss, og vi skylder det for de som kommer etter. Og vi skal ikke gi oss før alle er med. Takk.